Charlotte, folkens, klokka er 17:50, og det er nå jeg åpner kattet til denne videoen. Og denne videoen, det kommer jo til å være en video. Da spurte han, ja, hva er det du skal gjøre etter at jeg hadde fyket hjem da? Da sa han til meg, ja, bare se på YouTube og det vanlige. Hva ellers skal man gjøre på en så sen kveld? Og til det så sa jeg til han, bare for å ta kødde litt med han da, ja, hva med å starte en YouTube-kanal? Ja, hva med å starte en vlogg da? Siden han ser på ganske så mange vlogs på YouTube og det. Da sa han jo bare at livet hans ikke er gøy nok til det. Og det er noe jeg tok og reagerte litt på, siden livet er noe man kan ta og gjøre til det man egentlig vil det skal være. Jeg tok og sa til han, ja, men du, jeg har jo en YouTube-kanal, og det er jo ikke noe spesielt med livet mitt da. Så det er jo ikke noe sånn spesielt spennende med livet mitt. Etter at han hadde sagt alt det, så sa han jo til meg at livet mitt er interessant, og at det er bra til å ha ut på YouTube. Men så svaret mitt til det er jo egentlig at livet mitt egentlig ikke er så jæklig interessant. Jeg gjør jo det alle de andre folkene gjør, og det eneste interessante i livet mitt er jo egentlig bare YouTube. Siden da man tenker på det store bildet, hva er det jeg egentlig gjør på en daglig base da? Nei, jeg tar jo står opp, jeg går på skolen, jeg lager skolemat, jeg tar og snakker med kompiser her og der. Og da har jeg også en eller to hobbyer. Og hvis du spør meg, så høres det ut som en ganske så vanlig liv. Ja, så det eneste som kommer til å være litt spennende i livet mitt i fremtiden er jo egentlig bare denne daglige vloggen da. Siden på grunn av denne daglige vloggen så må jeg egentlig gjøre noe som er ok til å vise til the public. Og grunnen til at denne daglige vloggen kan gjøre livet mitt litt spennende er jo på grunn av at jeg må gjøre noe som er ok til å legge ut på YouTube hver dag. Og så jeg sier jo ikke at denne vloggen kommer til å være helt fantastisk eller noe så. Så med denne videoen så har jeg bare lyst til å si at hvis du har noe du har lyst til å gjøre, sånn å starte en YouTube-kanal, eller begynne å vlogge, eller skrive en blogg, eller ta og begynne å danse, eller synge, eller hva enn du har lyst til å gjøre. Så ta sjansen og bare gjør det. Ikke bry deg om hva andre folk syns eller noe. Hvordan går det? Det er fint. Du, sant, du vet vel at jeg har begynt med daglig vlogging? Ja, så jeg møtte en person som følger meg nå da. Ja, ok, jeg er spent, jeg må bare ta og si ha det til deg nå, og da... Ja, men folkens, jeg må bare ta og si ha det til å vente. Ok. Jeg er glad i deg. Ha det. Du, kos deg. Ta og knus dem, folkene. Ja, folkens, nå har jeg tatt og gått med lillesøsteren min til håndballen da, så hun kan ta og ha kamp eller noe, ja, noe sånn her. Ja, men sånn, noe jeg hadde lyst til å si er at det eneste som gjør mitt liv litt forskjellig fra en helt vanlig person, er jo egentlig bare YouTube sin. Uten YouTube, da hadde jeg ikke tatt og vlogget, og da hadde ikke det vært noe jæklig interessant, og alt det. Og sånn, på grunn av denne vloggen så kommer jeg nok til å gjøre et par flere ting i fremtiden enn det jeg vanligvis egentlig ikke ville ha gjort. Så jeg vet jo selv om mange folk sånn, har lyst til å ta og starte en YouTube-kanal, mens de gjør ikke det. Blant dem så er jo lillesøsteren min, og da ja, et par folk jeg kjenner da. Jeg tok og startet... nå blir det egentlig ganske så lav snakking da, men sånn, jeg tok og startet YouTube da, og egentlig var ganske så lav på meg selv da. Og jeg angrer ikke noe inni helvete, og jeg angrer ikke i det hele tatt på det. Sånn, alle videoene kommer jo til å være noe inn i helsikas piss i begynnelsen. Det var det hos meg også. Sånn, her om dagen da tok jeg og møtte en person på treningssenteret da. Sånn jeg gikk i klassen med før da. Og han sa til meg at framgangen på YouTube-kanalen min har vært noe inn i helsikas stor da. Så jeg tok og filmet et par klipp i dag tidlig. Jeg vet ikke om jeg kommer til å sette dem inn nå. Eller om de er gode nok til at jeg kan sette dem inn. Men sånn, hvis jeg er gode nok, og hvis jeg kan ta og lage en sånn liten kort video om det, da kommer jeg bare til å legge inn denne videoen nå. Folkens, jeg har bare lyst til å si shalom, så ta og følg meg på Snapchat. Jeg har faktisk ikke spurt dere om å følge meg på Snapchat på ganske så lenge nå, så gjør det hvis du har lyst til det da. Og ta og se på denne videoen, se på denne videoen, og abonner her da. Og da ses vi i en fremtidlig vlogg. Mest sannsynlig. Og husk å abonner deg og alt det. Ha det!